Jeg vil takke statsråden for svaret, og et svar som også trekker opp mange av de vanskelige avveiningene dette området stiller oss overfor. Og det også ikke minst avveininger som blir mer og mer komplisert ettersom den medisinske utviklingen går videre. Og derfor jo også den evalueringen av bioteknologiloven som vi nå står forbi, viktig, fordi at det gir oss en mulighet til å oppdatere lovverket og sikre at en holder de etiske grensene som en gjennom demokratiske prosesser blir enige om å holde i samfunnet vårt. Derfor det også viktig at regjeringen forhåpentligvis i arbeidet med evaluering av bioteknologiloven holder fast ved formålet i loven, og lar formålet i loven også være styrende i forhold til hvilke endringer i loven en eventuelt foreslår. Statsråden i sitt svar var inne på utfordringen knyttet til genomsekvensering, som gir muligheten for betydelig mer informasjon enn det som en i utgangspunktet på jakt etter. I dag så stilles det jo krav til skriftlig samtykke fra pasienter og veiledning ved prediktive, presymptomatiske og bærediagnostiske undersøkelser. Dersom undersøkelsen har til hensikt å stille en diagnose, stilles det imidlertid ikke den samme type krav. Bioteknologinemnda skriver i sitt innspill til evaluering av loven at det ikke har vært en entydig forståelse hos fastleger som rekvirerer genetiske undersøkelser, hva som prediktiv med hensyn til test, og hva som diagnostikk. De genetiske undersøkelsene nå så omfattende, som statsråden var inne på, gjennom for eksempel genomsekvensering, at det i praksis ikke mulig å overskue hvilken genetisk informasjon som kommer fram gjennom testen. Tester som i utgangspunktet var tatt som et ledd i diagnostikk, kan også gi informasjon om fremtidig sykdomsrisiko. Dette reiser et viktig spørsmål om når det riktig å kreve skriftlig samtykke, og når pasienten skal gis veiledning. For pasienten og fastlederne det viktig at dette spørsmålet får en avklaring i forbindelse med evalueringen av bioteknologiloven. Så mitt oppfølgingsspørsmål til statsråden nettopp det. Hva vil statsråden gjøre for å bidra til å sikre at det innhentes samtykke og gis informasjon ved undersøkelser som kan gi informasjon om risiko om fremtidig sykdom, selv om utgangspunktet var diagnostisering, men der diagnostiseringen nå gir muligheten til mye mer informasjon enn det som i utgangspunktet leter etter?